Har du noe skjønt i kirken, kone? Snitter vi så mange?
In
funnet sammen. Veldig søtt får man si. Men tro meg, det går ikke lenge før det der er forbi. Han som så meg går lei av henne, men når jeg ser de stå der og kymmer seg, verker det inn i meg. Selv om vi kranglet, var hun tross alt den som var min beste venn. Jeg gjorde noe, og hver gang jeg går, tenker jeg å se.
Vi gir opp. All kontakt med Vesten opphøres fra og med I dag. Hva som skjer med familien din dersom du vinner, tror jeg du nok forstår. Thank you.